og velkommen til en ny Kasper på kjøkkenet. I dag så skal man lage kjøttkaker. Så la oss starte. Det man skal begynne med da er å raspe løken i ganske sånne fin... Vet dere sånn der, jeg vet ikke hva den heter her. Men vi skal i hvert fall raspe den oppi der. Og da er det bare å begynne å raspe. Skal bare ta bort det som var der. Sånn. Og da, ja, begynner man. Da er vi snart ferdig med å raspe løken, da. Det går mye kjappere enn jeg trodde. Nå begynner vi veldig sånn der, hva heter det, glatt, da. Og så begynner jeg å gråte, da. For det er så trist å raspe løk. Nå tørker seg. Da går vi over til neste ting. Da skal man da først ta og ta kjøttdeigen. Nå bruker vi en eller annen brødkniv, bare for å få åpnet dette her. Så det her er jo vanlig kjøttdeig, putter det oppi i kverna, eller hva man skal kalle det. Husk å ta bort papiret. Så skal man ha litt salt og pepper. Og så skal man ha musikatnøtter. Og så skal man ta egget. Viktig å ikke få noe skall oppi her, for skall er ikke noe godt. Og så må man så klart ha løken som vi re opp i stedet. Og så er det bare å ta sånn, og så er det bare å starte denne maskinen her. Så nå har jeg lagt på smøret, og nå har den blitt varm. Så må man prøve å forme det som en kjøttkake, eller hva man kaller det. Og jeg synes dette her er en ganske fin form. Bare ikke vi får en sånn liten gupp, og så putter vi den oppi her. Og så må man klemme litt forsiktig, sånn den får en litt sånn kul form. Da gjør man det akkurat det samme. Det er viktig å vaske hendene sine på det her, for det her har du bakterier på hendene, så er det... Det er ikke så godt, da. Så da former det. Hvis du tar det for lenge, så vil du kjenne at det sitter fast i... Ja, i håndplata, og det er noe man helst ikke vil, da. Så skruer du plata til 6. Tar vi en til nå, så har vi tatt 4 stykker, så kan vi passe på at de her brenner seg fast, da. Hvis det er sånn at det her klistrer fast, så kan du alltid bruke litt vann i håndplaten, har jeg hørt. Så vi snur det her forsiktig. Dette var litt for mye, men da kan man presse litt, da. Viktig å snu nå, da. Men som du ser da, det begynte ganske små, og så blir det større og større, så jeg skal prøve å ta litt mindre funksjoner nå da. Ikke alltid så lett, men man prøver. Der, finere, det får jeg ikke. Så er det bare å la dette her bli ferdig. Da var maten ferdig som du så, og jeg håper dere likte denne videoen her. Hvis du gjorde det, ta og like videoen, eller hashtag tommel opp som jeg pleier å si. Kommenter nede i kommentarfeltet hva du vil se til neste Kasper på kjøkkenet. Så snakkes vi til neste video jeg lager, og ikke glem å abonner for det som jeg setter stor pris på. Så snakkes vi. Ha det!